Så är vi då på oppgave 8. Kan du dytte på noen av mange kantene slik at du får den til opp på samme areal? Ja, vi kan prøve. Lures det vel kanskje å prøve å endre den her. At vi får den opp mot 17. Den har 17,4, så vi kan prøve å gå til den. Det gikk. Den her har 17,96. Vi kan prøve å endre den til 17,4. Ja, den gikk. Den her da. 17,9. 17,4. Nå har alle samme areal på 17,4, så det gikk helt. Lager du den som oppgave 8.